Her er en kort repetisjon av hvordan du kan bruke Office Mix, som er et tillegg til PowerPoint, for å lage omvendt undervisningsvideoer. I denne videoen her så bruker jeg et annet verktøy, bare for å filme det jeg vanligvis kunne gjort i Office Mix. Først må man installere Office Mix. Det kan man laste ned fra nettet. Og når du har gjort det og starter PowerPoint, så vil du få den fonen her som heter Mix. Når du da skal ta et opptak av presentasjonen din, så velger du å gå på slide recording. Og da hopper han inn i et annet vindu der vi har presentasjonen vår. Så velger du hvilken mikrofon du vil bruke, og om du ønsker å bruke et kamera. Siden jeg nå allerede bruker kameraet mitt, så kan jeg ikke gjøre det i denne presentasjonen her. Når jeg er klar til å starte presentasjonen, så trykker jeg record. Av og til så har dere notater inne i presentasjonen. Dersom du har sånne notater, så kan du trykke på slide notes, og da vil de vises her. På det første lysbildet har jeg ingen notater. Når jeg er klar, så trykker jeg bare record, og så starter videoopptaket. Så snakker jeg meg gjennom den ene lysbildet, så trykker pila oppe til venstre for å gå til neste lysbilde. Her så er det et notat som jeg kan se på min skjerm, men som ikke vil være synlig for studentene. Når jeg da er ferdig å snakke på dette lysbildet her, så på den første delen her, så i stedet for å gå videre til neste lysbilde, så får jeg en stjerne med pil. Det betyr at det er flere underpunkter eller animasjoner som jeg blar meg gjennom. Trykker på den stjerna, og da kommer den animasjonen. Når den er kommet, så kan jeg trykke neste lysbilde. Her er det også noen notater, og jeg kan trykke på bla meg gjennom de ulike punktene ved å trykke på den stjerna med pil. Sånn kan jeg bla meg gjennom presentasjonen og snakke inn hele presentasjonen min. Når jeg trenger, så kan jeg trykke pause for å ta en pause underveis i videoen, og så fortsette, eller jeg kan trykke stopp. Nå velger jeg å trykke stopp. Da stopper han hele opptaket og hele videoen som jeg har laget så langt. Nå kan jeg blå meg tilbake til første lysbilde, så kan jeg preview recording, altså forhåndsvis hva som er skjedd på opptaket. Hvis jeg synes at det første lysbildet var greit, men det andre ikke er så bra, så kan jeg gå til det andre lysbildet, og så kan jeg trykke record, så tar jeg opp det andre lysbildet. Når jeg er ferdig med å ta opp det andre lysbildet og trykker stopp, så vil jeg da få et spørsmål om jeg ønsker å overskrive det forrige opptaket. Og det vil jeg jo som regel gjøre, så da kan jeg trykke ja. Når jeg har lest inn hele videoen min, så trykker jeg close. Og da vil dere se at oppe i høyre hjørne så er det sånn høyttalerikon som viser at her er et opptak. Nå hadde jeg lest inn på de fire første, men på det femte så hadde jeg ikke lest inn opptak. Nå kan jeg gå til det første lysbildet, og så kan jeg gå fil og lagre som, og lagre de endringene. Da blir det sånn som du lagrer en vanlig PowerPoint, og du kan komme tilbake til den og redigere den på et senere tidspunkt. Når du synes at videoen eller alt innholdet ditt er bra nok til å bli en video, så trykker jeg export to video. Da eksporterer han hele dette her som en video. Da får jeg noen valg her på høyre siden. Du kan velge en av de to midterste, får du god kvalitet, eller du kan ta den aller øverste, der får du veldig god kvalitet. Avhengig av hvor god kvalitet du har, så tar det lengre tid for å produsere videoen. Så hvis jeg nå tar på høyeste og trykker neste, så vil han ta litt lengre tid på å lage den videoen, for han skal ha best mulig kvalitet. Legg merke til at under her så står det second spend on each slide, så står det 5. Så det betyr at alle de lysbildene der jeg ikke snakker, så vises det lysbildet i 5 sekunder, og så går jeg til neste lysbilde. Så jeg hadde jo bare snakket inn på de fire første lysbildene her nå, og alle lysbildene etter det vil være 5 sekunder. Jeg kan selvfølgelig endre dette til å være 8 sekunder, eller hva som helst annet hvis jeg vil.
Når han trykker neste, så vil han da starte produksjon av videoen, og da vil han vite hvor skal videofilen ligge. Nå har jeg en sånn tullemappe, så jeg kan legge inn dette her, siden dette bare et forsøk. Trykker jeg lagre. Og da vil jeg se her nede at han jobber seg gjennom lysbildet for lysbildet. Og det kan ta litt grann tid. Her går det så sakte at det nesten ikke vises engang. Og da er det bare å være tålmodig. Og kanskje gå og ta en kopp kaffe og litt sånt, og så komme tilbake når den er ferdig. Du kan, hvis du vil, velge å minimere PowerPoint og jobbe med noe annet i mellomtida. Det var det. Hvis du i stedet for å lage en opptak av PowerPointen din, så kan du bruke screen recording, sånn som vi viste i undervisningen. Men det kommer jeg ikke til å vise i denne videoen. Takk for i dag.